Kjære troende, kjære venner, det er en stor glede å kunne gratulere vår kronprins Håkon med sin 50-årsdag. Dette gjør jeg på vegne av bispedømmet og alle våre troende og prester og ordenshus. Vi har med glede fulgt ham i hans gjerning. Og vi legger merke til at han, som sin far, sin farfar og oldefar, ikke bare har en sterk og klar pliktfølelse, men evnen til å vise omsorg, til innlevelse, ja, sågar humoristisk og selvironisk sans. Det blir bedt for ham i alle våre kirker den 20. juli, og jeg oppfordrer dere alle til å fortsette å be for vår konge, kronprins og deres hus. La oss be. Gud, all menneskelig makt er underlagt ditt herredømme. Skjenk din tjener, vår kronprins Håkon, styrke og hjelp i all hans gjerning, og la det folk som vil bli ham betrodd leve under din velsignelse, i frihet og fred. Med vår Herre Jesus Kristus, din Sønn, som med deg lever og gråder i den hellige ånds enhet, Gud fra evighet til evighet. Amen.